Det har ofte vært sagt at under krigen så hadde tyskerne bedre kart enn de norske. Men så enkelt var det egentlig ikke. I mars 1940 så kom det en mystisk type inn på en bokhandel på Karl Johan og begynte å spørre etter kart over militærleire. Dette var en tid med mye uro i Europa. Tyskland hadde nettopp invadert Polen. Spenningen steg dag for dag. Og de ansatte på bokhandelen syntes dette var så mystisk at de varslet politiet. Da kom det fram at han typen, han jobbet på den tyske ambassaden i Oslo. Og dette var ikke første gangen at norske myndigheter fikk varsel om at Tyskland drev og bestilte store mengder med detaljerte kart over Norge. Den offisielle politikken var at Norge skulle holde seg strengt nøytralt. Skulle ikke velge side i konflikter på kontinentet. Og dermed ble det gjort noen ting med varslene. Og det endte med at kartverket sendte titusenvis av kart nedover til Tyskland. Og i en periode så var de faktisk helt utsolgt for kart til det norske markedet, fordi hele lageret var blitt sendt til Tyskland. 9. april så marsjerte tyske soldater oppover Karl Johan, og med seg så hadde de pallevis med detaljerte kart over Norge. Og det norske forsvaret manglet kart i veldig stor grad. Flere avdelinger hadde ikke kart i det hele tatt. Og spesielt en avdeling, vet jeg, tegnet egne kart på matpapir for å orientere seg i det området de var satt til å forsvare. Som vi vet, så gikk jo invasjonen relativt greit for Tyskland. Så det var ikke det at de hadde bedre kart, det var det at de faktisk hadde kart.